Yes! Velkommen til søndagsskolen igjen! Bra at du ser på! Da skal vi få lov til å høre en ny historie fra Bibelen. Og hva skal vi fortelle om i dag? Jeg har en liten veske her. Og oppi den vesken der så har jeg noe som kan... Så kan jeg fortelle om noe av det som vi skal høre om i dag. Oi, hva er dette for noe? Ja, det er noe jeg har på hodet. Hvis jeg tar den på hodet sånn. Kanskje er det noe som en dronning bruker på hodet. Kan det stemme? En dronning? Ja. Kanskje det. Og så er det noe mer her. Her er du. Hva er det? En engel? En engel, ja. Og så var det enda en ting oppe i vesken her. Hva er det? Ser du et lite lam der? En lite lam? Sånn. Dette er noe av det som vi skal høre om i dag i fortellingen vår, på Bibelen. Og du vet at Jesus, før han gikk opp til himmelen, så ga disiplene et stort oppdrag at du skulle fortelle om han i Jerusalem og til alle folkeslag, like til jordens ender. Det var et kjempestort oppdrag. Men så hadde han lovt at de skulle få Den hellige ånd til å være med og hjelpe dem. I dag skal vi høre om en av disiplene, som heter Philip. Philip, ja. Her var Philip. Han var en av disiplene til Jesus. Og så, en dag, så skjedde det noe. Det var en engel som kom til Philip. En engel som kom til Philip, og så sa, kan du gjøre følgende? Kan du gå sørover? Fra Jerusalem mot et sted som heter Gaza. Du vet, sørover, du vet, der finnes fire himmelretninger, sør og nord og øst og vest. Og engelen sa du må gå sørover mot Gaza på en øde vei. Aha. Det gjorde Philip. Han var lydig, så han ville gå og gjøre det som engelen sa. Og når han gikk der på veien, så møtte han på en mann. En fremmed mann fra et annet land. Og han var en mann som kjørte i en stor vogn. Skal vi se det her? Og så var det en mann ifra Etiopia som kjørte den vognen her. Ser du det? Etiopia, kanskje du aldri har hørt om det landet i gang. Etiopia. Det er et land i Afrika, i Øst-Afrika. Stort land der. Og denne mannen, han var en embedsmann. Det vil si han var en embedsmann hos dronningen i Etiopia. Altså han var en veldig viktig mann. Han hadde tilsyn med skattkammeret. Oi, han passte på skattene, kanskje til og med pengene i det landet. Kanskje han var det vi kaller i dag for en slags finansminister. Så han var en mektig mann i Etiopia. Og han hadde reist til Jerusalem for å tilbe Gud. Og når han var på vei tilbake igjen, da møtte han på Philip. Og så sa Den hellige ånd til Philip. Hold deg nær til den vognen der. Og Philip han løp og kom nær til den vognen. Og da var det slik at den etiopiske hoffmannen, han leste i en bok, og det var Bibelen. Han leste i Bibelen, i Jesaja, og så spurte Philip, vet du hva du leser der? Forstår du det du leser? Nei, sa hoffmannen. Hvordan kan jeg forstå dette? Det er jo ingen som har lært meg. Og da skjedde det alt. Philip, han gikk opp i vognen sammen med hoffmannen, og så begynte han å fortelle. For det som
Derfor Hoffmann leste om, det var han leste om et lite, et lam som skulle slaktes. Og da kunne Philip fortelle at det lammet, det var et bilde på Jesus. Jesus som døde på korset for oss, akkurat som er et lam, Guds lam. Og han fortalte om Jesus, han la ut evangeliet om Jesus, slik at hoffmannen kunne komme til tro på Jesus. Og så kom de til et sted der det var vann. Og så spurte hoffmannen, hva er til hinder for jeg kan bli døpt der? Og da skal vi høre hva Philip sa. Rett på Bibelen, så det blir rett. Da sa Philip, tror du av hele ditt hjerte, så kan det skje. Men han svarte og sa, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Og da steg de begge to ned i vannet. Aha! Begge to. Skal vi se om jeg skal bare flytte litt grann? Kan du se nå? Her er vannet. Her er Philip ned i vannet. Og så er den etiopiske hoffmannen ned i vannet sånn. Og så ble denne etiopieren, han ble døpt. Og han ville følge Jesus. Tenk på det. Var ikke det bra at Philip var lydig? Når engelen sa at du må gå ned på den veien der. Og da fikk han lov til å møte den mannen og fortelle han om Jesus. Og det er slik at Gud ønsker også at vi skal fortelle andre om Jesus. Slik at mange kan tro på han, våre venner, vår familie og de vi kjenner, at de kan tro på Jesus. Og så skal vi huske på det som ordet i dagens supersetning er det som den etiopiske hoffmannen sa. Han sa, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Skal vi huske på det ordet i dag? Og skal vi si det samme kanskje? Jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. En gang til. Jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Det tror jeg vi skal huske på alle ifra denne timen. Og det er viktig at vi tror på det. Og så kan vi få lov til å fortelle det til andre at Jesus, han er Guds sønn. Derfor må du også tro på han. For han er den eneste veien til himmelen. Og han kan tilgi alle våre synder. Amen. Da tror jeg at vi skal avslutte med en liten bønn. Himmelske far, takk for at du sendte Jesus. Takk at Jesus døde for våre synder. Og takk at du, Hellige Ånd, vil hjelpe oss slik at vi kan være et vitne. Og vi kan fortelle andre om Jesus. Hjelp oss, Hellige Ånd, og følg oss. Følg oss med din glede. Følg oss med din fred. Vi ber i Jesu navn. Amen. Sangen vi skal synge i dag heter Søk først Guds rike. Hva betyr det da, å søke Guds rike først? Jo, det betyr å følge Jesus, å følge hans ord, og være lydig i det som han har sagt til oss. Og det ønsker vi å gjøre. Det er bibelvers som heter at vi skal søke Guds rike først, og så får vi alt det andre i tillegg. Nå skal vi synge den sangen som heter Søk først Guds rike.
ses neste gang. Ses neste gang.